klarer seg. Skal jeg gjekke opp, Bjørn? Men faren, jeg synes det bikker mot huset, ja, men. Ja. Bjørn? Ja? Dette ser litt skummelt ut med hustaket. Skal vi prøve å dra den litt inn? Ja, du drar den, den går der, ja. Ja. Hva? Sånn som han gjør nå, ja. Ja, da gjekker jeg opp litt her, er det klart? Gjekk opp alt du kan, du. Før han har tatt han. Ja. Du tar inn her, du tatt han. Det er jævlig stor og søt. Du håper nå, du. Nærmer ut av barnet ditt.